Vi sniker oss til å titte litt. Jeg har nesten aldri sett hvordan det ser ut på skjermen. Skikkelig Netflix-serie-kontekst. Sett, og vær så god. Ok, først altså skal vi si hjertelig velkommen til to nye klassekamerater. Det Magne og Lauritz Seier. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Han har ikke så mye replikker. Så mye sånn spilling med ansiktsuttrykk og... Jeg har dysleksi. Ja. Jeg har prøvd så godt jeg kan å fortelle en historie, da. Den indre kampen som jeg søkte om i sted. Sånn har. Men samtidig så får han et sånt enormt ansvar. Når han finner ut at han har de kreftene han har, så det på en måte en sånn der byrde som han må ta på, da. Han skal representere mye. Han skal representere å være god. Han skal representere å være sterk. Han skal representere å ha gode meninger, gjøre gode gjerninger. Han skal representere det å miste noe. Det som jeg klarte å savne å være han. Jeg merker sånn med en gang, nå som jeg snakker om det, blir jeg sånn, får sånn savn. Og alt han gjør blir til gull, liksom. Jeg synes det veldig... Jeg blir alltid imponert. Jeg kan sitte og se på den i timevis. Fine plasser til dere, gutter. Hvis en av dere kan ta den ved siden av Gry. Som lillebror så liker han å irritere broren sin, men hvis han ser at noen andre tråkker på tærne, så støtter han broren. Det veldig fint, og det føler jeg forklarer liksom hele den brødrerelasjonen. Det var visst akkurat plass til meg. Ja, Magne, da kan du ta den bakerste plassen ved Isolde. At det går ifra liksom knuffing til å være sånn at de veldig, veldig glad i hverandre. På bånd. På en eller annen måte så spiller også karakteren min litt. Han gjør seg liksom til overfor en del folk for å liksom passe bedre inn. Og av den grunn så blir han liksom tilpasningsdyktig. Prøvde å liksom nyansere hver eneste scene for å gjøre karakteren nå enda mer sånn at man ikke helt klarer å plassere den i det universet. Så må vi se om jeg har fått det til. Det vet jeg ikke, men jeg håper det. Altså, hvis jeg hadde turt å være like modig som Lauritz i virkeligheten, så hadde jeg vært et litt stoltere menneske. Altså, det kult, da. Det kan tørre å gå sånn. Dansa med Den bobla å liksom klare å liksom stenge seg inne kun i den situasjonen som blir filmet akkurat der og da, og klare å liksom stenge alt annet ute, det veldig fint. Det 17. mai-scenen til sønnen. Da begynte det å regne, og ja. Jeg så en villa, men vil ikke chille nå. Typisk på en sommerdag, 200 000 hjerteslag. Men det hadde også de elementene som litt sånn typisk 17. mai for 17. mai på tettsteder også, som den samling av en scene med en lokal person som konferansier. Ja, vi elsker dette landet som det stiger opp Jeg fikk bare beskjed om å blogge. Det til afterfilmen. Se for meg at jeg skal stå på den steinen. Ja. Minstekrav at de alltid har popcorn tilgjengelig. Hvor man kan spise popcorn hele døgnet. Det har vi med, da. Vi har ikke trailere, men vi har popcorn. Jeg sliter, ass. Ja, for fuck's sake. Ja!
ser om den her. Til festen neste uke. Ja. Ja. Hei, pupper. Oskar sønnen til politisjefen I byen. Han en ganske heftig rebell, egentlig, da, på grunn av det. Hilde, det veldig viktig at du tar med deg puppene dine. Enten så tror jeg folk kommer til å hate han, og være sånn, hvem den dusten her? Eller så tror jeg de kommer til å synes han ganske morsom. For det jo ganske seriøs serie. Sånn, I hvert fall mye av det. Så det kanskje greit å ha en karakter som ikke tar ting så veldig på alvor, da. Ok, dere. Vi snakket jo om åsatro, vikingenes religion. Gry. Det for at Edda var den siste byen I Norge som ble kristna, og oppga troen på de norrøne gudene. Ja, det helt riktig. På en måte kan du si at det var her det skjedde. Ragnarok. Jordens undergang. Den siste kampen mellom gudene og jettene. Gudene sto for lov og orden, jettene for kaos, og verdens balanse ble opprettholdt av kampen mellom dem. Men gudene ble forrådt og døde, og hva som skjedde med jettene, det vet vi ikke. Ganske spennende. Det var fett! Nå var det deilig start. Få titte litt. Okay, det. Vi sniker oss til å titte litt. Vær så snill og viser oss. Og jeg fikk jo vite det veldig tidlig at jeg muligens skulle ha en sånn tale som Synnøve, eller Ran da. Så allerede fra start fikk jeg da til slutt selve talen som jeg skulle holde. Så fikk jeg Synnøve til å spille den inn, og så gikk jeg bare og hørte på henne på øret. Og prøve å liksom følge med hver gang hun hadde sånne scener hvor hun skulle holde en tale. Liksom se på hvordan hun står og prater. Det som greia vi har funnet ut det at Jonas den personen som kommer til å kunne naile det her best. For han har en tilstedeværelse som helt rå. Han utrolig god på å etterligne folk. Og med det helsikes kostyme han driver og får på seg, så jeg tror det kommer til å bli dødsfett. Han kommer til å naile det, og det vet vi. Nå jeg nervøs, altså. Mye folk. Tale. Kig på... Værsgo. Så gi en stor applaus til Ran Jutul. Kjære alle sammen. Gratulerer med dagen. 17. mai. Ja, vi elsker dette landet. Gjør vi ikke det? Det jo så mye å elske. Ungdommen. Jeg elsker han. Så når man har fått gjort litt takes, så klarte jeg å roe nerven litt. Vi ser her. Skal du ta det sånn? Ja, for det litt Jeg tror også folk kommer til å kjenne seg igjen I den her forvirringen på hvem jeg egentlig, og hun har ikke noe lyst til å være akkurat som alle de andre, sånn å bli skjermert av han der kjekkeste av de kjekkeste, men så klarer hun også da å bli skjermert av Fjord, uansett hvor hardt hun I starten prøver å ikke bli det. Og så kommer jo Magne og Lauritz, som ny I byen, og hun og Magne får vært et veldig nært vennskap. Og Magne åpner seg jo og sier at han liker hun, men hun forstår ikke at det Magne hun egentlig liker. Det har ikke hun helt
forstått da, så det en sånn frustrasjon som jeg har gått rundt og irritert meg over, men ja. Hva er det du sa for noe da? Du går liksom alltid inn I auraen min. Inn I auraen din? Du vet ikke hva det du? Du har ikke noen sjel, du. Det så dårlig melding her nå, at det bare sånn... Åh. Jeg ga deg is. Ja. Du skylder meg en for den. En skikkelig... Fantastisk fyr. Fantastisk fyr. Elsker henne. Elsker han. Men jeg elsker deg. Da går det begge veier. Nå vi på den store nedlagte fabrikken, hvor vi skal gjøre sluttoppgjøret I sesong 1 av Ragnarok. Et øye som øya. Jeg vet ikke, jeg har det på øyet, tror jeg. Jeg vet da faen. Jeg har gult filter inn hit. Se på meg, hvor gjør du det? Og fjor så går fruen over. Uten gule øyne først. Så I tatt inn gule øyne, gjør det med gule øyne. Vær så god. Nei, så du skal si det. Jeg skal si det. Ok, takk. Det går. Får de linsene I øya, så føler man seg litt... Du føler deg litt ung, du føler deg litt dyrisk. Det blir noe ekstra, skjønner du? Nå føler jeg det. Takk. Takk. Vi har gjort scenen hvor mange kommer inn, ser at Fjord truer Gry, og ender med å kaste en slegge eller en hammer I ryggen og knekke skulderen til Fjord tvert. 3, 2, 1. Takk. Det noe galt. Ja, alltid gøy å gå fra 17. mai-scener med 12 timer opptak stillesittende I en stol til en dag med bare full action. Tidlig, eller jeg møtte for tidlig, jeg kom alt for tidlig til flyplassen. Så han hoppet I bilen og kom en time tidligere, så han og jeg kunne freestyle litt der inne og lage koreografien. Fordi det var jo du og meg, og vi bondet ganske fort. Man var litt stod egentlig bare og slåss. Og så måtte vi bare begynne å gå på. Ok. Var det 4 timer da? Så var det kompiser. Og så har vi slåss inn da. Dennis, han kul ass. Jeg er kjempeglad I han. Man føler seg trygg liksom, når han der. Så det veldig, veldig deilig. Det lillefingeren som står sånn. Hei. Hei. Det også kjøres etter lillefingeren. Hei. Så sprenger jeg. Hei, god morgen. Now we're doing the poster. Hva skal jeg ha på I dag? Det rart, men jeg har blitt mer introvert av publisitet. A little bit sexier, Carmen. Hva sexy for faen? I Norge spesielt så det litt sånn jenteloven. Man kan liksom ikke ta for mye først. We're not dead. We're just wrapped.